Pappa, du må våkne. Hæ? Nei. Hva du gjør? Aud. Aud. Kanskje du hjelper meg her, du som har neglet? Jeg får deg ikke til. Fedda. Pappa? Ja? Ja? Hei, Geir. Det er Jenny. Ja? Du husker at du har møte med faren din her på kontoret i dag? Jeg er selv snart på vei. Det er om 3 kvarter. Faren din kommer jo bestandig tidligere enn det han har sagt, så... Sa ikke jeg nettopp at jeg var på vei? Og årsregnskapet. Kan han da? Du tar med det årsregnskapet. Jeg tar det for faen med årsregnskapet. Og alle bilagene også. Bilagene hører til årsregnskapet, forbannet jeg. Ha det bra! Pappa, skal vi fær snart? Ja, kjem snart. Skal bare ta sårene her. Det går kjempefort. Satan, fette i helvete! Leonard. Ja. Då ska vi bara finna fram klient till dig. Så. Det här. Det är sån här. Och då blir det sån här. Har du fäsken? Sån här. Vad svänger jag? Greit, jeg har fjertet, greit. Kanskje klarer du deg så sinnssykt stygg lukt, æsj. Jeg har jo vært fra farfar. Fra farfar? Kjent av det du har. Jeg kjører hjemme fra Norden. Og husk, ta med bilagene.
Kaya'ya o kameralar ama ya. Ha? Nå jeg knapt på 40-13. Ikke du ser det? Ha? Du. Jeg er jo kjønnsmoden, her. Jeg er jo det. Ser du det når du... Ikke du vel? Ja, du vet, når det gras på banen, så er det bare å spille ball. Ikke det de ser? Hold kjeften på deg. Hun er faktisk dritmoden. Ja, hun er smartere enn det, og går på sånne her allmennlinjer. Ja. Du ser at han Zachariasen og Aud skal gå ifra hverandre. Ja, jeg vet ikke. Men noen sier at hun Aud står i med Tom, han som kjører veiskrapp. Kan jeg forstå det, for han Zachariasen har ikke hatt noe fruktfat. Skal du bare stå der? Ikke sånn. Du må lenger ned. Sånn her. Ja, det hadde vært litt bedre. Det er ikke bra. Hvor skal det inn? Vi får jo bare håpe han Leonard vet hva han er sett i gang. Han må jo vite hvordan han Zachariasen kommer til å reagere. For han Zachariasen, han hater utlendinger. Enn hvis han Zachariasen får rett ned og trykker han asiaten ned i saget. Nei. Hva som skjer her? Det har begynt en asiat på filéen. En asiat? Hva faen er det her for noe dritt? Ja, det der får du nesten ta med han, Leonard. En asiat. Møte med faren din! Kuk! Hei. Hei.
Du får ha en god tur ut til fabrikken og hans faren min. Og ha det bra. Ha det bra. Must go. You must go out of here. Han ska ut. Sätt oss smittas med fuglinfluensa. Fuglinfluensa? Ikke prøv det, Leon. Ikke prøv det. Det din skyld, jeg vet du faen så godt. Nå synes jeg du må tenke til. Satan I helvete, altså. Jeg gir dere arbeid, så dere kan forsørge familien deres, og så ser det her. Ja, vi søker oss. Vi tjener jævlig dårlig her, det vet du. Vi har faen ikke fått lønn på år og dag. Hva faen blir det overskuddet på denne forbannede butikken her? Ja vel, Tøllefsen, så la oss se det. Du lei av hva her? Løst til å finne noe annet? Nei. Står det en utlending på en laksefabrikk midt på Helgeland. Det ingen som synes at det litt unaturlig. En annen Eddie, da. Hæ? Eddie. Han jo en slags. Jeg jo også utlending. Värmlänning for faen. Sverige. Svensk, ja. Det jo akkurat det samme som en viktong, eller vel? Rasist. Hva du sa for noe? Du jo faen steikje med rasist! Du faen meg jævla idiot, du ikke det jeg sa! Sakarisen! Du forresten, du, jeg skulle helst det fra han der sønne. Han Mungo. Hvordan det med sånne Mungo-greier? Blir du fisk av det her? Hei! Da klapper jeg kjeften din, da. Hæ? Jeg sa da klapper jeg kjeften din. What's your name? Hva det heter for noe du? Heter Tran. Heter Tran, hva jeg har alltid. Heter du Tran? Så jævlig at du her, da kan du ha Tran på. Det jævlig bra. Hva faen er det du Tran, eller? Fuck you. Ser jeg ut, du har jævlig store problemer. Du kan ikke la deg gå ut av vannet her. Fuck meg. Hvordan skal jeg fuck meg? Fuck deg. Fuck meg! Fuck you! Jeg skal faen meg ta fucked opp I den saga da.
Charlotte Tøllesen henter vattenslangen. Eddie, Tran, lampene Geir i balje. Så kom igjen.